Hei folkens, og velkommen til Vlogmas! I dag så er det onsdag 4. desember, og jeg begynner ikke vlogmessen min nå, fordi 1. desember så drev jeg og jobbet ihjel med en video jeg skulle hadde deadline på, eller to videoer jeg hadde deadline på. Det er 1. desember i dag, og jeg er hangover for i går, og jeg er på P3 Gull. Jeg har vært så heldig at Red Bull har vært på døra mi og gitt meg denne her. Og jeg bare sier det, den er svær. Så den er like brei som hånda mi, og den er kjempetung. Jeg har ikke peiling på hva som er i gang. Åh, en Red Bull. Åh, nei, sier du det? Skal jeg starte dagen min med en Red Bull? Men jeg har en til. Dere som ikke vet det, så er jeg uendelig glad i Kinder Maxi-sjokolade. Jeg har jo også kjøpt meg en Kinder Maxi-kalender. De her er overpriset som faen, altså. Skal det være helt ærlig? Hva faen er det her? Åh, jeg bruker alltid så lang tid på det her. Det er så veldig dårlig merke. Fett teit. Og 2. og 3. desember også, så bare jobbet jeg masse. I går var jeg en kjapp tur til gynekologen, eller så har jeg bare ligget hjemme, vært litt nedstemt, og bare ikke orket å gjøre noen ting. Jeg hater mørketiden, den tar jeg skikkelig på. Men i dag så skjer det noen greier. Jeg skal til Victor, så jeg skal i hvert fall ut av huset. Jeg har fått med meg Victor på Underdyna, fordi jeg spurte jo dere på Instagram om hvem jeg burde ha med next i Underdyna, og Victor var en av de som det var mest spørsmål om, så han stiller selvfølgelig opp, vet du hva? Jeg er så happy i dag, fordi jeg har sovet i 8 timer i natt. Jeg våkna klokka 12:30, og jeg tror ikke jeg har sovet så lenge på så lenge jeg kan huske, sånn helt seriøst. Fordi jeg klarer ikke å sovne før sånn 4-5, og så våkner jeg 9-10, og så får ikke jeg sove mer. Og det er ikke bra. Men i går så sovna jeg til en ASMR, så jeg tror at hjerterytmen min gikk så sakte, og jeg ble så avslappet at jeg sov i 8 timer. Way! Så i dag, jeg skal rydde rommet, jeg skal vaske rommet, jeg skal skifte på senga, jeg skal få en fresh start nå. Jeg har ikke dusjet på 4 dager, jeg ser ut som det her, og sånn er det når man er inne i sånne her drittperioder, da driter man i alt. Men i dag så skal jeg ta tak i det, jeg skal prøve så godt jeg kan, og bare clean everything, you know? Men vi skal åpne kalender. Way! Den er søt da. Way! Det var en overraskelse. Ring, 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 ring. Så bare sånn for å ha sagt det sånn at dere skjønner greia. Det er at det blir vlogmas i år, men det blir ikke liksom 1. desember, 2. desember. Det blir noen dager i ett. Det kommer veldig an på meg og mitt humør, og hvor mye jeg vlogger i løpet en dag. Bare sånn at dere vet det. Ok, nå må jeg rydde litt. Åh, jeg merker det lenge siden jeg har vlogget. Jeg aner jo ikke hvordan jeg håndterer et kamera lenger. Det var så mange som ville oppdatering på føttene mine. Men jeg lagde jo den der fotvideoen på bursdagen min, og det flasset, og det flasset når det stoppet da. Men det så cirka sånn her ut, og det sto at man ikke skulle dra. Jeg dro. Ja. Ok. Er det ikke settesfaring å se når noen rydder their room? Men altså, er det noe jeg er mest fornøyd med i den leiligheten her, så er det det som man kan se her i speilet. Men det er sånn seriøst i hjørnet her. Jeg synes jeg har så goals hjørnet her sånn, med klærne mine, senga, lyset, vindueskarmen. Og det greiene i speilet her. Men jeg føler jeg sliter med det hjørnet her, fordi, eller hvis det er ryddig nok, så er det fint, men det som er problemet mitt er at jeg har for mye ting. Og når man har mye små ting, så ser det fort rotet ut. Akkurat her i vindueskarmen, så synes jeg det ser relativt bra ut. Jeg prøver å covere det som er inni her med det bildet her, sånn at det ser litt sånn, Men den hylla her er kaos. Hva er det her? Se, jeg har litt lyst til å rydde den, skjønner jeg. Ja.
jeg har for mye ting. Det er det som er problemet. Det er greit å ha for mye... Nei, det er ikke greit å ha for mye ting. Men når man har for mye ting, så har man som regel en bod. Men det har ikke vi her, og det er så krise. Jeg har så mye greier under senga. Jeg har koffert og alt mulig dritt oppå der, som får det til å se skikkelig rotete ut. Åh, det er så kaos. Så det jeg lurer på, om jeg skal gjøre i dag eller i morgen, det er å samle alt som jeg ikke vil ha. Kaste det som har gått ut på dato, eller det som er ødelagt. Og så bare bruke en hel dag med å bare få ting ut på Tice. Kanskje jeg skulle starte et loppemarked, det hadde vært gøy. Men vi rydder den hylla her nå, og så gud av meg igjen. Åh, det klesskapet her. Og så... Jeg hadde en gang ordningen i her. Jeg vet ikke helt hva dette har blitt til. Men heldigvis så kan man lukke det sånn, og så ser det bra ut. Åh, herregud, jeg må fortelle dere noe. Det er faktisk helt krise. For cirka en uke siden, så hadde vi innbud her. Ok, nå skal jeg fortelle hvordan det skjedde. Helt nede i gangen vår så har vi en branddør. Den branddøra går til en trappoppgang med tre eller fire trapper eller etasjer over, hvor det er tre dører. Så det bor tre andre familier eller tre andre personer i samme bygning som oss. Og hovedinngangen til den trappeinngangen, den er liksom i bakgården vår. Sånn at den er låst, den som kommer inn der med mindre du har nøkkel og bor her på en måte da. Men den branddøra vår, av en eller annen grunn, så var den åpen. Den har en smekklås. Men det her skjedde to dager etter at jeg hadde bursdagsfesten min her. Og jeg er rimelig sikker på at det er noen som har åpnet den smekklåsen for å gå ut og røyke. I hvert fall, tirsdag morgen, så sender Tommy en snap i gruppechatten vår om at, fordi vi henger paraplyer på døra, så sier hun sånn, men når paraplyene blir så tunge at den åpner døra. Men det var ingen som koblet av noen ting, og selv om paraplyene hadde vært tunge nok, så hadde smekklåsen vært på, og døra hadde ikke gått an å få opp. Men så derfor så tror vi at det er noen som har åpnet den på festen, for at vi har den alltid lukket med smekklås. I hvert fall så sto den oppe. Markus dro til Fetsund, der han jobber, på søndag og kom tilbake på torsdag. Når Markus kommer tilbake på torsdag, så spør han om noen har lånt kameraet hans, og ingen her har lånt kameraet, alle vi har vårt eget kamera, utstyr og sånn. Begge kameraene var borte, og vi begynte å skjønne at vi begynte å få koblinger med den døra da, for at Markus han har rom rett ved siden av den branddøra her. Så vi begynte å koble at, ok, har det vært et innbrudd her? Eller, så han ringte hjem, mamma ligger kameraene mine i Fetsund, nei det gjorde det ikke. Og så etter hvert, så minuttene går, så oppdager han at DS'en hans er borte, alle spillene hans er borte, Nintendo, DS-spill. Markus var ikke hjemme, døra hans sto på gløtt, sånn at det er lett for de å smette inn på rommet hans, og smette ut igjen fort. Så det er det som har skjedd, det har vært innbrudd her, og jeg tror aldri jeg har vært så sint og redd i hele mitt liv. Så nå er Markus nødt til å låse rommet sitt, hver eneste gang han ikke er hjemme, for å føle seg trygg i sitt eget hjem. Jeg har vurdert lenge å skrive en lapp, og putte den i oppgangen, fordi det er noen i samme bygning her som har vært å stjåle. Og det var så vondt å se Markus og løse, og jeg har aldri vært så sur. Så jeg gikk på Tice på Finn for å se om noen hadde prøvd å selge det. Fant ingenting. Nå har ikke jeg sjekket Finn og sånt på en stund, men ja. Men det er så sykt, altså. Det er det som er så dritt med å bo i Oslo. Du føler deg faen ikke trygg noe som helst det. Åh! Ja. Jeg bare følte for å måtte si det. Yes. Tilbake til rydding av hylsen. Det er så mye bedre. Da fikk jeg i hvert fall kvittet meg med en del sminke som jeg ikke bruker. Kastet det. Og så det her. Jeg tror det er det som gjorde det rotete. Fordi jeg hang opp alle veskene mine. Og sånne her... Ja, vet ikke hva jeg prøver på med de nattkjolene her. Det er jo gøy. Hvem skal jeg bruke det for, liksom? Er det den vi skal ta? Ja, den kan vi ta. I stedet så forklarte jeg om den tyverisaken, og nå skal faktisk Markus gå og anmelde det. Og jeg hopper på, fordi jeg har lyst til å være med. Fordi dere er en god venninne. Jeg vet at Markus synes det er litt ekkelt, så det er man en støvad. Hvor skal vi sitte? Da er klokka 16 timer senere. Neida. Det tar litt tid på sånne ting, men det går bra. Da har vi i hvert fall fått anmeldt det, og så får vi se videre hva som skjer. Det blir sikkert henlagt, som alle andre saker i Norge blir. Men nå er klokka 16.00, og det er 3 timer til jeg stikker til Victor. Så nå skal jeg hjem og spise, og så drar vi! Vi sitter og ser Julie Blodfjell 2. Hva synes du om det er så langt? Jeg synes ikke det er toppesesongen, altså. Nei, jeg savner de gamle karakterene i Juleblod. Juleblod? Jule... Juleblod. Nei. Juleblodfjell. Juleblod. Sitter jeg og grefser på min pizza. Ja. Nei.
da er vi akkurat ferdig å spille inn under dyna. Hvordan synes du det gikk? Jeg synes det gikk veldig bra. Jeg synes det var mye kule spørsmål, interessante spørsmål. Og mye ting jeg ikke har svart på før, så det blir jo spennende. Ja, det spennende. Tenkte jeg ikke på faktisk, men det er det sikkert. Ja, veldig mye faktisk. Ja, men det blir spennende. Den kommer ut på lørdag eller søndag. Klarer vi å slå videoen med Amalie? Og det skal jeg passe. Jeg tror det den som har mest, ellers er det den med Dennis, jeg husker ikke. Oi, men vi må slå 250.000. Bare 250.000, ja. Ja. Jeg bare flykker den på deg, alle videoene, 400.000. Nei, men det var veldig hyggelig at du ville være med da. Og det var på takk, tide. Ja, vi har jo kjent hverandre en stund nå, så det litt rart stund. At vi ikke har fått ut det før nå, egentlig. Helt siden første kontakt, der du kommenterte på en av videoene mine om hvordan farge jeg farget håret mitt til å få den fine røde fargen. At du husker det? Ja, jeg husker det. Når var det da? Ja? Det var første videoen jeg la ut på Weird Norwegian, hvor jeg var Learn Norwegian with Weird Norwegian. Det er veldig lenge siden. Ja. Og da kommenterte du. Men jeg husker du hadde rødt hår. Ja, og da var jeg sånn, Nelly kom til. Men det var sikkert fordi jeg syntes det var så kul. Jeg hadde jo min, jeg visste jo hvor jeg fikk da kunne ja. Farge, så det var sikkert bare en unnskyldning til å få snakke med deg. Åh, det er koselig. Ja. Og nå sitter vi her. Her sitter vi. Men nå må jeg skal opp til i morgen, så jeg må snart dra. Oi, shit, ja. Skal opp til mye tidligere inn, da. Så. Ja, du ja. Takk deg. Da, folkens, er klokka 12, og jeg skal spise litt mat her og se på Friends før jeg legger meg. Jeg skal jo tidlig opp i morgen. Dere får ikke vite hva jeg skal i morgen før neste vlogg kommer ut. Det var superhyggelig hos Victor. Når jeg kom hjem, så var klokka sånn 9:30, så jeg satt bare og snakket litt med Markus og sånn før jeg gikk inn og redigerte på den vloggen som dere ser nå. Og nå er klokka 12, så jeg spiser litt til Friends, og så skal jeg legge meg. Men tusen hjertelig takk for at dere så på videoen. Jeg håper at dere likte den, og at dere vil følge med meg gjennom desember. Hopp over intro, ja takk. Men tusen hjertelig takk for at dere så vloggen, og så snakkes vi igjen i neste vlogg.